Jo, hva trapp? Ser du noe? Nei, ok. Der kommer, der har vi streken. Og så kommer kanten. Ah, vi klapper for streken og kanten. Så skal vi få opp spillerne etter hvert. Vi begynner med en ung og lovende spiller fra egne rekker. Han har hatt det vi tenker på nå. Det er Jonas Gunnarsen. Kom igjen, Jonas. Ja, Jonas, vi har trapp der bak hvis ikke du greier å hoppe opp. Jonas Gunnarsen heter han altså. Så skal vi hilse på en gutt fra Askim. Det er på den andre gærne siden her. Han har spiller på det norske juniorlandslaget. Han heter Simen Fredriksen. Og han spiller kanskje ikke til helgen. Ja, han gjør nok ikke det. Simen som har vært så heldig å bli skadet under oppkjøringen altså. Det er sånn som kan skje. Men han kommer sterkere tilbake, helt klart utover i sesongen. Sandefjord, det står at han er en spennende spiller. Her kommer Christian Nordby. Ja. Videre så skal vi til en som spiller sin tredje sesong i Nøtterøy og hadde en kjempesesong i fjor. Og en som vi tror holder godt mål i Postenligaen, nemlig en lojal kar. Nei, det er det som er litt spennende nå, vet du. Det kommer en del karakteristikker, og så står gutta der, og ja, kan det være meg, tru? Alt det greiene der. Nå skal vi se om neste mann. Ja, det tror jeg han kjenner seg igjen med en gang. For han er 2 meter og 2 centimeter høy. Og det er skytteren i laget, og som det blir, og han har også erfaring fra klubbhåndball i gode klubber som Pilsen og Dukla Prag. Vi snakker om Wojciech Szczyk! Wojciech! Hallo, hallo! Du kommer opp, du har lange nok bein til å komme opp her, ja. Det blir spennende å se en sånn spiller, altså. Det står at han har lagt på seg noen kilo muskler i sommer. Hvem i all verden kan det være? Når vi ser på de gutta som står igjen her, det er ikke mye muskler her. Jo da, det er det. Og de musklene, de må du bruke når kampene begynner. Victor! Jeg må kjenne her nå, vet du. Ja, bra handtrykk. Og der, her. Er det venstre eller høyre du kaster med? Høyre, ja. Få kjenne. Ta i da. Ja, ta i. Ja. Det var Victor. Olavsson. Så skal vi ha en som spilte mye på kanten siste sesong. Da Nøtterøy altså rykket opp. Han har tatt store steg nå som bakspiller. Vi gleder oss til å se Fredrik bakspiller. Du ser dem sliter litt med å komme opp trapp her. Det betyr at de er nå så godt og hardt trent at de har faktisk fått litt fri i helgen av treneren. For å lade skikkelig opp til neste søndag. Fjorårets toppskårer kommer her. Han vet hvor målet står, og da er det ikke vanskelig hvem vi snakker om. Maximilian Jonsson! Kjenn her det! Vi skal videre til en som kommer fra Drammen. Han virker frisk. Og en spiller vi vil få mye glede av. Simen Holm! Jeg håper ikke det kutt over øyet er fra byturen i går, Simen. Er ikke det? Nei. Nei, det er håndballskade. Så kommer vi til Postligans raske start. Og Jonny Jensen prøvde seg. Men vi skal komme tilbake til noen karakteristikker av deg, Jonny. Vi snakker nå om den raskeste kantspilleren, Jonny. Det er sjelden jeg ser deg på kanten. Og da snakker vi om Kim Skau! Skal vi se da? Han kom så opp, Kim også. Så skal vi til Nøtterøy-gutten, så han har spilt i Nøtterøy flere sesonger. Endelig så kan han debutere, og han skal slå fra seg godt i forsvaret i år. Det er vi veldig sikre på. Og det er ingen tvil om hvem vi snakker om. André Fevan! Endelig Postenligaen for Nøtterøy, André. Det har han gledet seg til. Så skal vi til en kjømmegutt, som altså kan noe mer enn å bo på Kjømme. Det er godt at Kjømme også er representert på årets Nøtterøy-lag. Til tross for at jeg er spent på å se på størrelsen hans, da. Han heter Mikael Jonassen.
Jeg synes størrelsen bra, jeg, Mikael. Skjønner ikke hva han på popperen av dette her mente med det? Nei, det skjønner ikke du heller, nei. Det bra. Så skal vi til... Nei, nei, det var ikke det. Det står at han trenger ingen nærmere beskrivelse. Han kommer til å være den største profilen i årets postliga. Han har spilt et hav av landskamper. Han har spilt på høyt nivå innen er fra Sandefjord, hvor han var med å bygge opp SHK definitivt. Og nå er han i bedre form enn noen gang. Han har nemlig fått orden på beina sine, lagt seg på operasjonsbordet, og er det noe leger kan, så er det å kutte i bein som det Jonny har. Og de gleder seg veldig til å gjøre det også, for her var det mye å gjøre. Så skal vi hilse på en som har olympisk sølvmedalje. Skal i år stå i målet til Nøtterøy, og han har altså OL-sølv for Island, og har også spilt mye i Tyskland. Her kommer han, Reidar Gudmundsson! Fra Island, altså. Takk for kampen i går, Reidar. Takk for seieren. Hils den islandske fotballkeeperen så mye. Han gjorde en bra jobb der da han felte karet. Veldig fint. Så har vi en rekke landskamper i håndball bak seg. Kommer også fra Sandefjord, han også. Nemlig Geir Erlandsen. Det er han som altså driver og kjører de gutta her. Skal vi se om skal jeg hjelpe deg opp, Geir? Nei. Geir! Kom igjen, hva forventer du av den gjengen her i år? Nei, jeg forventer mye, og det har sett veldig bra ut til nå. Vi har gode muligheter til. Så det er en fin gjeng som står bak her, og med støtte fra publikum og nye halen, så ligger alt rett for det. Hva venter du av åpningskampen til søndag? Match, og håper går vår vei. Jonny har lyst til å si noe her. Glem Tarjei. Har jeg glemt noen? Tarjei? Åh, jeg er så lei meg, Tarjei. Han har Trygve stått på lista. Men Tarjei, han har hatt en flott utvikling. Og det betyr at han har fått juniorlandskamper. Og han er altså keeper. Vi så han i Tønsberg idrettshall. Da kom han inn og gjorde en flott innsats. Det begynner å regne snart, og vi mangler en til, sa du. Ja, vi må ha opp Henken selvfølgelig. Henken, ja du må opp her. Henken, oppmann på laget. Som altså har konvertert fra fotballen i Nøtter over til håndball. Det var en stor skuffelse, Henken, det må jeg si, som gammel fotballspiller. Men jeg gleder meg veldig til å se det.